God påske, alle sammen. Jeg har lyst til å ta dere med inn i en liten tekst fra hendelsene på første påskedag. Tidlig om morgenen så gikk kvinnene som hadde vandret med Jesus, deriblant Maria Magdalena, ut til graven for å se til Jesu legeme. Og da kan vi lese sånn i Johannes evangeliet. At Maria Magdalena, hun sa da til Peter og Johannes, sånn etterpå når hun hadde funnet dem, de har tatt Herren ut av graven, og vi vet ikke hvor de har lagt ham. Så løper jo da disse to disiplene til graven, og Johannes han bøyer seg ned og titter inn i graven, og så ser han linklærne ligge der, står det, men han gikk ikke inn. Simon Peter kom nå etter, og han gikk inn i graven. Han så linklærne som lå der, og at svetteduken som hadde vært på hodet hans, ikke lå sammen med linklærne, men var lagt sammen på et sted for seg selv. Da gikk også den andre disippelen inn, han som var kommet først i graven, og han så og trodde. Dette er kanskje en av de versene eller avsnittene fra første påskedag som jeg setter størst pris på. Vi er jo som sagt inne på første påskedag, og det er faktisk den tredje dagen etter at Jesus ble korsfestet og døde og ble begravet. Og disse kvinnene, de hadde jo altså nå kommet og besøkt graven. Og nå skal ikke vi gå inn på alle hendelsene der, men det viser seg jo det at steinen er jo rullet bort, den er borte, graven er åpen. Jesus var jo ikke der. Men det var noen engler der som fortalte at Jesus var stått opp. Og så løper altså disse kvinnene og finner disiplene og sier til dem, ikke nødvendigvis at Jesus er stått opp, men at Jesu legeme er forsvunnet, antageligvis tatt av noen, og de vet ikke hvor de har lagt ham hen. Så Peter og Johannes, de løper. Og Johannes løper litt raskere enn Peter. Og når de kommer dit, så er det egentlig ganske tydelig at det var liksom ikke det at Jesus ikke var der som de forundret seg over. For altså det hadde jo kvinnene sagt, at han ikke var der. Så når de tittet inn, så var det ikke det de var forundret over, men de var forundret over noe helt annet. Det var det de faktisk kunne se, de var forundret over. Ikke det de ikke så. Altså, de så jo ikke Jesus, men de så noe som virkelig forundret dem. Og det har jeg prøvd å streke under her med gult. De så linklærne. Og så står det repetert så mange ganger at det var det de så. Først i vers 11. Johannes så linklærne, og han ble stående utenfor. Og i vers 6. Peter gikk inn, og han så linklærne. Og så så han en detalj til. Det var dette med svetteduken, som var lagt til sides et sted for seg selv. Og så kommer jo Johannes inn også da her i vers 8, og han ser det samme som Peter, og da står det at da trodde han. Dette er faktisk også referert så vidt i Lukas evangeliet, hvor det står at Peter han så linklærne, og så gikk han bort og undret seg. Det at de så dette, det førte nesten til at de ikke gjorde det de kanskje burde ha gjort, eller forventet at de hadde gjort, altså å lete etter Jesu legeme. Hvor kan de ha lagt ham hen? Hvor kan de finne ham? Hvordan kan vi få legeme tilbake? De leta ikke etter Jesus når de så dette. For det de så, det førte til at de begynte å tro. Og så gikk de tilbake igjen til de andre disiplene. Og for deg og meg så er det kanskje litt vanskelig å forstå det som disse forsto, det som har med disse likklærne å gjøre. Hva var det de forsto? Hva var det de så? Jo, kanskje det første de må ha tenkt på, det er at Jesu legeme kan ikke ha blitt stjålet. Det kan jo på en måte ikke ha blitt flyttet. Og det er rett og slett fordi at det er tredje dagen etter at han hadde dødd, og jeg tror ingen ville ha funnet på å
og kle av et lik hvis du skal røve det eller flytte det. Det liket må ha begynt å lukte. Det har begynt å bli dårlig. Det er urent. Ingen ville kle av et lik for å flytte det. Nesten uansett formål. Og ingen ville i tilfelle ha brukt tid til å brette det sammen og legge det fint for seg selv. Så det de må ha forstått videre er at det må være en bestemt grunn, en helt annen grunn til at Jesus er borte, men likklærne ligger igjen. Hvis du sammenligner med andre oppstandelser som Bibelen forteller om, Lazarus for eksempel, eller enkens sønn i Nain, det var jo ingen av dem som forsvant ut av likklærne, eller som kledde dem av seg og sto der nakne. De fikk jo nye klær etter hvert når de skifta, men at Jesus skulle ha kledd av seg klærne og gått naken bort, er jo ingen mening i. Han hadde jo ingen andre klær der. Så hvorfor ligger likklærne igjen? Jeg tror at det disse forsto, det de så, jeg tror de kjente igjen en liten detalj ifra sin bibel, ifra det som står i 3. Mosebok om den store forsoningsdagen. Om den ene dagen i året da ypperstepresten skulle ha med seg sonofferblodet ifra offerlammet og inn i det aller helligste og gjøre opp en soning for alle syndene som folket hadde gjort. Der er det en liten detalj om ypperstepresten. Fordi at han skulle da ta av seg alle de fine klærne som en ypperstepresten hadde, og så skulle han kle seg i nesten sånne likklær, i gravklær. Han skulle kle seg i en kappe av lin, så han bukser av lin, han skulle ha et belte av lin og en lue av lin. Veldig enkelt, veldig simpelt, og så skulle han gå inn i helligdommen med sonofferblodet i denne bekledningen. Og når han var ferdig med soningen og kom ut, så står det at da skulle han ta av seg disse klærne og la dem bli liggende der. Det ser du, jeg har streket under her. Han skulle ta av seg linklærne, og så skulle han la dem bli der. Når Peter og Johannes ser det de ser når de kommer inn i graven, da så de noe. Og det de så førte til at de trodde. Og kanskje er det også en viktig detalj i dette med svetteduken, som vers 7 bruker faktisk noen setninger på. Den virker å være av særlig betydning for Peter og Johannes. Bibelen forteller oss ikke mye om det. Det kan godt være det at den vanligvis ikke var en del av de soningsklærne som ypperstepresten skulle ha på seg, og at derfor så, når Jesus hadde tatt det av seg, så hadde han lagt den godt til sides. Men kanskje mest sannsynlig så er dette lik den lua som ypperstepresten skulle ha, og som da skulle legges for seg selv. Og når Peter og Johannes ser dette, ja, da står det noe om at da ble de overbevist, og så trodde de noe. Jeg tror at de forsto at Jesus hadde nå sonet verdens synd. Som et syndoffer, det hadde han sagt til dem at han var, men også som yppersteprest. Og nå så de klærne ligge der slik en yppersteprest skulle kle dem av seg. Og så visste de at nå var soningen fullført. Johannes selv, han hadde jo nettopp begynt å følge Jesus fordi at han hadde hørt døperen Johannes si og peke på Jesus: «Se der Guds lam som bærer verdens synd.» Og så ser han nå noen klær som ligger lagt til sides, slik bare en ypperste prest ville gjøre det. Og så står dette gjengitt i Hebreerbrevet 9 om Jesus som er en ypperste prest, og som ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod, gikk han inn i helligdommen en gang for alle, og så fant han en evig forløsning. Dette tror jeg disse to disiplene så, og forsto. De så en ypperste prest som hadde gjort ferdig soningen, og hadde tatt av seg linklærne
og lot dem bli liggende der. Jeg håper at du også, fra og med denne påskedagen og framover, kan se det samme som disiplene så. At du ser at Jesus har sont ikke bare verdens synd, men din synd. At han er din prest, og at han er et offer i ditt sted. Og at du og jeg tror, takker og jubler slik disiplene etter hvert gjorde når dette gikk mer og mer opp for dem. Og at du og jeg tjener Jesus resten av vårt liv, slik også disse to disipler fikk gjøre det. En første påskedag snudde alt opp ned for sørgende disipler. De fikk møte Jesus, og det håper jeg du også får, og jeg ønsker deg god påske.